Hei. Eh, ja, jeg heter Tony Nordli, og jeg kommer fra Bardufoss. Og jeg har jobbet på The Father. Jeg hadde mange år før jobbet på en annen film som heter Now You See Me Too. Så det var der jeg startet. Og jeg startet jo liksom der nede og plukke søppel, liksom. Og så var det en annen kar som også var like ny som meg. Og etter den jobben så klatret vi opp i stigen begge to. Og så tok han kontakt med meg noen år senere. Spurte om jeg hadde lyst til å være med på en film som heter Made in Italy, med en Liam Neeson, bedre kjent fra Taken og Schindlers liste. Så de likte meg etter den jobben, og så spurte de meg om jeg hadde lyst til å være med på The Father. Jeg var en location assistant og en studio manager, så jeg passer på det at filmsettet er en trygg område å jobbe i. Jeg passer på det at det er gjort om til en arbeidsplass til dem. Det er som å være en festivalsjef og bare sørge at all logistikken er på plass til at filmcrewet kan komme der og jobbe. Så det er litt artig at den du starter å plukke søppel i lag med, ender opp med å gi deg en jobb på en film som blir nominert til 6 Oscar, der den vinner 2 stykker. Og jeg synes det er kulere at den er på IMDb sin topp 250 beste filmer. Den synes jeg er rått. Og så tenkte jeg at jeg skulle vise dere, la oss se. Her har vi Anthony Hopkins og regissøren og Olivia Colman. Og jeg er der. Og her er meg på jobb. De her er assistentene mine. Her er meg og Anthony Hopkins i studio. Og det var en fantastisk fin produksjon å være med på. Alle var så utrolig jordnære, til tross for at det var liksom Oscar-vinnere. Og jeg gleder meg hver dag til å komme på jobb. Så jeg kom dit før alle sammen, gjorde studio klart til dem, og så var jeg den siste som forlot og rydde opp og sånt. Og jeg gleder meg hver dag. Jeg hadde jo det litt tungt da, fordi under innspillingen så var bestefaren min på sitt tyngste med demens. Han fikk senere påvist Alzheimers da. Men så han visste ikke hvem jeg var. Han visste ikke hvor toalettet var enn i huset, og han ville bare hjem, til tross for at han har bodd i det huset siden 60-tallet. Så han ville bare hjem. Det er der han kom ifra. Jeg husker når jeg fikk beskjed om at han bestefar skulle bli innlagt på sykehjemmet, så jeg snakket med bestemor på telefon, og hun spurte meg om jeg hadde lyst til å snakke med bestefar. Jeg tenkte nei, fordi han vet jo ikke hvem jeg er lenger, ikke sant? Så hun bare nei da, så ga hun telefonen bort til han, og han sa hei, og spurte hvem jeg var, og jeg sa noe Tony, og han bare, åh, er det du? Altså, han gjenkjente meg, og så, det var helt sykt, og så spurte han meg hvordan jeg hadde det, hvor jeg var i verden, og jeg sa nå at jeg bodde i London, og han bare sånn, åh, er jentene like fine der som her i Norge? Og jeg bare, ja da, ikke sant? Og så lo vi og fortsatte å prate, og så spurte han, ja, nei, hvor du er hen i verden? Og så sier jeg London, og så svarer han, åh, er jentene like fine der som i Norge? Nei, sier jeg, og så lo vi, og så fortsatte vi samtalen, og så spurte han meg igjen, ja, hvor du er hen i verden? Ja, nei, jeg var i London, og så gikk det sånn her. Men det var en utrolig fin øyeblikk da, før han ble lagt inn på sykehjemmet.
Og så han ble innlagt i januar 2020, så det var ikke lenge til nedstenginga kom. Og jeg så den filmen her for første gang når han hadde blitt lagt inn på sykehjemmet. Og det var en skikkelig tung film å se på, men også fint fordi filmen er så utrolig dyktig til å plassere deg i skoene til noen som har Alzheimer eller demens. Så man blir jo like forvirret som dem, ikke sant? Og derfor så er det en utrolig viktig film. Og det gikk altså til slutt med bestefar, det gikk jo ikke bra. Nedstenginga kom, og ingen fikk besøke han der på sykehjemmet, og ja. Sykepleierne glemte av å feste belte på han når han var i rullestol, så han prøvde å gå, datt over ende, knakk lårhalsen. Operasjonen gikk bra, men de fant ut at han hadde lungebetennelse i flere uker som var uoppdaget. Så det var det som tok knekket på han til slutt. Så altså til tross for et tungt tema, altså demens det går jo bare en vei, så håper jeg det at dere blir å like filmen, og jeg er så utrolig stolt av å kunne få jobbe på den filmen her. Så kos dere.